Kan du ikke fortelle litt om opplevelsen din fra internasjonale operasjoner? Ofte så finnes den informasjonen som vi leter etter, den finnes i utfordrende miljøer eller i krevende operasjonsmiljøer. Vi har en lang tradisjon for å delta både i FN-operasjoner og koalisjonsoperasjoner. Vi skaper tillit der vi er, og vi behandler de menneskene vi møter med en respekt som blir lagt merke til. Velkommen til Veterankonferansen 2021. Du må ikke tåle så inderlig vel den urett som ikke rammer deg selv, sa Arnulf Øverland. Og det er lett å si, langt tøffere å vise i handling. Men det har over 100 000 nordmenn gjort ved å dra ut i tjeneste i internasjonale operasjoner. Og denne konferansen, den er for hver enkelt veteran. Men den er også for alle andre som bryr seg og vil ha mer informasjon. Og hva er da grunnen til at Norge sender personell ut i internasjonale operasjoner? Det skal vi høre om nå. Til å åpne konferansen, her er utenriksminister Ine Eriksen Søreide. Kjære veteraner. Å sende soldater på oppdrag til utlandet med flagget på skuldra er en av de mest alvorlige beslutningene en regjering tar. Det er faktisk ganske avgjørende at det blir reflektert litt nøye over hvorfor det er nødvendig at Norge sender soldater ut i internasjonale operasjoner. For samfunnet gir en sånn refleksjon en viktig påminnelse om de mange kvinner og menn som har risikert og risikerer sin egen sikkerhet for å bidra til fred og stabilitet i det internasjonale fellesskapet vi er en del av. Å bidra til internasjonal sikkerhet er jo en kjerneoppgave i norsk utenrikspolitikk. Og veteranenes innsats i internasjonale operasjoner er blant det viktigste vi kan vise til i den sammenhengen. Vi lever i en verden hvor sikkerhetsutfordringene blir stadig mer komplekse og globale, og det er avgjørende at vi fortsetter å ta vår del av ansvaret. Også fordi det er med på å ivareta vår sikkerhet her hjemme. Vi må stå sammen med våre allierte og venner for å verne om kjerneverdiene vi bygger samfunnet våre på. Akkurat i år vil jeg rette en spesiell takk til de mange av dere som har tjenestegjort i Afghanistan. Oppdraget vårt i Afghanistan er et godt eksempel på kompleksiteten vi møter i moderne konflikter. 20 år etter angrepet på World Trade Center er den internasjonale militære innsatsen i ferd med å avsluttes. Situasjonen i Afghanistan er fortsatt veldig utfordrende. Og dette er en god anledning til å hedre norske kvinner og menn som har tjenestegjort i et land hvor en komplisert intern og ekstern dynamikk har gjort oppdraget veldig krevende. Dere har løst oppdraget på en beundringsverdig måte. Dere har sett menneskene, skjønt konteksten og brydd dere. Dere har tatt tøffe valg i kamp, dere har tatt vare på makkeren, og dere har delt av kunnskapen deres. Dere har lært mye, og dere har tatt med dere ny forståelse og erfaring hjem og gjort Forsvaret sterkere. Noen har måttet gi det ytterste offer, og noen har både synlige og usynlige skader. Da jeg var forsvarsminister, var det alltid en viktig og hyggelig oppgave å delta på medaljeseremonier når dere kom hjem. Men da minnet jeg alltid om én ting. Familien og de nærmeste er ikke bare berørt av oppdraget. De er en del av oppdraget. Så jeg vil gjerne at dere tar med dere den hilsen hjem til deres nærmeste en gang til. Kjære veteraner, tusen takk. Det er folkevalgte politikere som bestemmer når og hvor soldater skal dra ut. Men den som kommer tettest på styrkene, det er forsvarsministeren. Og han skal også ønske velkommen i dag. Her er Frank Bakke-Jensen. Kjære venner, i år markerer vi at den nasjonale veterankonferansen feirer 10-årsjubileum. Dette markerer også 10 år hvor vi har hatt gode og nyttige dialoger om veteranpolitikken. I år er det også 20 år siden norske soldater ble sendt til Afghanistan, som del av NATOs kollektive forsvar. I år avslutter vi vårt militære engasjement. Vi gikk inn med NATO, og vi går ut med NATO.
Vi har 10 000 veteraner fra Afghanistan, og vi har 100 000 veteraner fra kriger og konflikter rundt omkring i verden. Dette er veteraner fra internasjonale operasjoner som har én ting til felles. De fortjener vår aktelse, og de fortjener å bli ivaretatt. I årets veterankonferanse legger vi særlig vekt på kommunene og deres ansvar. Det er sånn at alle veteranene bor i en kommune. Og mange kommuner følger opp veteranene på en veldig god måte. Det utarbeides veteranplaner, og de innser at omsorgsapparatet må få den kompetansen som kreves for å kunne gi veteranene og deres familier god og riktig oppfølging. Andre kommuner har en litt lengre vei å gå. Jeg håper at denne veien blir enklere og raskere etter årets konferanse. Jeg sa at felles for veteranene er at de fortjener vår aktelse. Og mange kommuner velger å bruke veterandagen 8. mai for å markere vår anerkjennelse. Like viktig er det å vise veteranene aktelse ved å anerkjenne deres unike kompetanse i hverdagen. Vi så det under tragedien i Gjerdrum, og vi har sett det gjentatte ganger under denne pandemien. En veteran kan utgjøre en forskjell. Pandemien har gjort at denne konferansen går digitalt. Pandemien gjorde at avduking av veteranmonumentet ble utsatt fra 8. mai i år til august. Det blir en stor dag for mange av oss når denne dagen endelig kommer. Veteranmonumentet blir et håndfast bevis på at vi anerkjenner våre veteraner sin innsats. Jeg er spesielt glad for at veteranmonumentet også vil være et monument over våre veterankollegaer i politiet. Årets veterankonferanse handler om at alle veteranene i alle kommuner skal få den anerkjennelsen og oppfølgingen de fortjener. Og den samtalen som nå følger vil illustrere hvorfor. I Norge er båndet sterkt mellom folk, forsvar og kongefamilien. Og til denne konferansen har vi fått god hjelp. Hans kongelige høyhet, kronprins Haakon, har møtt og intervjuet en veteran. Og den samtalen skal vi se i flere deler gjennom programmet. Her er første del av kronprinsen sin samtale med Tor Andreas Kårsten. Da sitter jeg her sammen med deg, oberst Tor Andreas Kårsten. Du har en lang karriere i Forsvaret, har startet her i Garden faktisk, bra sted å begynne, og har jobbet i etterretning, og nå er du sjef for HV-02. Som er et HV-distrikt, som er Stor-Oslo på en måte, for å si det litt enkelt. Og du har vært i internasjonale operasjoner, både i KFOR og i Afghanistan. Altså KFOR er da Kosovo. Tenkte vi kunne begynne med det viktigste, komme til kjernen med en gang. Har du sett på Kompani Lauritzen? Det har jeg sett på. Ja, det er ganske underholdende. Jeg gleder meg over det. Det ligner litt. Ja, gjør det. På Forsvaret. Jeg tror veldig mange som har vært i Forsvaret, eller i og for seg som ikke har vært i Forsvaret, har så glede av å følge litt med på det. Fortell litt om grunnen til at du valgte Forsvaret da, i utgangspunktet. Jeg har alltid tenkt at det har vært smart å begynne med Forsvaret. En god utdanning å ha i bånd på en måte. Og så har jeg en far som nok har motivert meg ganske kraftig opp igjennom også. Som kronprinsen sier, så hadde jeg en fin tid i Garden og tenkte at dette var en blivende plass. Søkte krigsskolen, og så har det på en måte gått litt slag i slag derifra. Fra å tenke at det var en spennende ting, og samhold var på en måte det som var viktig, så har jeg vel gått mer og mer over til å tenke at det å jobbe i Forsvaret, det handler om at noe er litt større enn seg selv. Og det har blitt en viktigere del for meg. Og så valgte du etterretningstjenesten etter hvert. Hva var det ved den tjenesten som var interessant, synes du? Jeg ble rådet til det i førsten. Og så synes jeg at de fikk masse ressurser til å trene og bli gode på det de holdt på med. Og så fant jeg etter hvert ut at det var et fag som det er mulig å bli god på, men du blir aldri utlært. Og det tiltrakk meg. Og så var det mye samhold også i begynnelsen der, tenker jeg. Etter hvert som jeg ble eldre i det faget, så ble det også viktigere med hvilken effekt man kunne ha ut av å gjøre den jobben godt, da. Så det har vel vært det som har preget det opp igjennom. Kan du ikke fortelle litt om opplevelsen fra internasjonale operasjoner? For da jobbet du jo med etterretning også der. Ja, Altså på taktisk nivå, da, som jeg har mesteparten av min erfaring fra,
så har jeg jo hovedhensikten med, med fagfelt eller temaetterretning, det jo å skape en best mulig forståelse og riktigst mulig forståelse av på en måte en situasjon eller et område eller en operasjon, slik at man kan gi best mulig beslutningsgrunnlag til de, for å støtte de operasjonene som skal gjennomføres, og ikke minst for å beskytte styrkene eller styrkebeskyttelse. Og det gjelder like mye overfor sivilbefolkningen som det gjelder for egne norske styrker og allierte. Så det har på en måte vært hovedfokuset på det arbeidet som jeg har vært med på. Så jeg har vært deployert flere ganger innenfor det, eller innenfor fagfunksjonen i ulike roller. Både som operatør selv og hvor jeg har ledet bidrag da. Jeg ser jo at du har den båndstripen som rød og gul, og det jo krigsmedaljen. Da betyr jo det at du har vært med på også skarpe oppdrag som har hatt en del risiko forbundet med seg. Kan du si litt om hvordan du har opplevd det å være i farlige situasjoner eller dramatiske situasjoner da, i internasjonale operasjoner? Ja, for det første så må jeg bare si at den dekorasjonen like mye til resten av teamet mitt som den til meg. Viktige ting å si. Og viktig for de også. Når det er sagt, så ofte så finnes den informasjonen som vi leter etter, den finnes i utfordrende miljøer eller i krevende operasjonsmiljøer. Så vi må på en måte oppsøke de områdene som naturlig har en utrygghet knyttet til seg. Og derfor så bruker vi veldig mye tid på og forstå det området som vi skal inn i selv før vi drar inn, som gjerne før de fleste andre. Og bruke masse tid på å på en måte finne ut okay, hvor det greit, og hvordan må vi oppføre oss, og alt mulig sånt. Og det med på å senke skuldrene, da, og gjøre et område mindre dramatisk enn det man kanskje i utgangspunktet skulle tro at det var. I tillegg så legger vi veldig, veldig mye vekt på god trening i forkant for å kalle det normalisere en ellers litt unormal situasjon. Så jeg har nok vært i situasjoner hvor jeg har følt meg skjerpet, og jeg har ledet operatører hvor, jeg vet ikke om jeg vil si at jeg har vært bekymret, men hvor utfallet ikke nødvendigvis har vært helt avgjort, da. Men jeg har likevel tenkt at det er en grei situasjon å være i, fordi man har en trygghet i det forarbeidet man har gjort, enten via den treningen eller via at man har god kontroll på området da, og god kontroll på menneskene og kjenner menneskene og sånne ting. Det blir mer fra samtalen mellom kronprinsen og Thor senere i sendingen. Så har vi fint selskap i studio, og her og nå, for det mange departement som samlet når det gjelder veteransaker. Og velkommen først justisminister Monica Mæland. Politiet de sender også ut personell i internasjonale operasjoner. Hva utfordringer, belastninger ser du med det? Ja, politiet sender ut, og det har politiet gjort siden 1989, men også Direktoratet for sikkerhet og beredskap sender ut personell. Det kan være brann, redning, sivilforsvar, helsepersonell i ulike internasjonale operasjoner. Det jo et veldig stort ansvar å sende ut personell. Det krever at man gjør gode forberedelser, først og fremst at man også har planlagt nøye for den operasjonen man skal være i, og ikke minst at man også er grundig når man kommer hjem. Slik at det krever jo at man går veldig nøye gjennom når og hvordan man sender ut. Og derfor så er det jo færre tilfeller hvor politi og DSB sender ut enn for eksempel forsvaret. Og så er Norge kjent som en fredsnasjon, vi sitter i FNs sikkerhetsråd, og Ine Eriksen Søreide som utenriksminister. Hvordan påvirker det
Norges renommé at vi bidrar ute med militære styrker? Det påvirker omdømmet vårt veldig positivt. Vi har en lang tradisjon for å delta både i FN-operasjoner og koalisjonsoperasjoner. Og det alltid en veldig grundig vurdering som gjøres på forhånd. Vi må jo for det første ha et folkerettslig mandat, for eksempel en resolusjon fra FNs sikkerhetsråd. Og da ser vi jo veldig tydelig at det samarbeidet vi har med andre land, og som vi har hatt lenge, særlig selvfølgelig våre nærmeste allierte i NATO, det er noe som gir oss veldig godt grunnlag for å ta beslutninger også når det gjelder å sende ut i nye operasjoner. Og så må vi, som Monica er inne på, tenke på hele forløpet. Det ene er jo at vi skal ha et beslutningsgrunnlag i regjeringen for å ta det som jo er den aller vanskeligste beslutningen vi tar som regjering. Men vi skal også tenke på de mulige konsekvensene både på kort sikt i operasjonen og på lang sikt med de menneskene vi sender ut. Og forsvarsminister Frank Bakke-Jensen, en av konsekvensene av å sende ut mange av våre best trente folk i oppdrag, det er jo at det kan påvirke forsvarsevnen her hjemme. Er det en belastning? Ja, det er jo en vurdering vi må gjøre hver gang. Nå er det sånn at det har to sider det å sende ut. Det ene er jo at vi flytter en kapasitet ut som vi da ikke disponerer hjemme. Men det er jo også sånn at vi tilegner oss kunnskap om militære operasjoner på et helt annet vis, og man tar med den kompetansen hjem og fortsetter å bygge et bedre forsvar. Sånn at kapasitetmessig så gjør man de vurderingene hver gang. Det er nok, tror jeg, mest pluss med det for at vi er ute, vi bygger allianser. Vi lærer å øve sammen med våre allierte, sammen med andre styrker. Vi har også en personellgruppe i Forsvaret som er skrudd ihop, sånn at vi egner oss veldig godt for å være i komplekse kriser. Det at vi har både kvinner og menn i alle posisjoner i det norske forsvaret, gjør at vi evner å være til stede i komplekse kriser på en annen måte. Og vi har visst på mange vis at den norske måten å gjøre internasjonale operasjoner på er veldig bra. Vi skaper tillit der vi er, og vi behandler de menneskene vi møter med en respekt som blir lagt merke til. Men på kort sikt så sender du jo av gårde en del av de som er aller best trent, og vi er et lite land. Og har det vært en bekymring på noe tidspunkt for deg som forsvarsminister? Nei, nå er det sånn at jeg bruker forsvarssjefen som min fagmilitære rådgiver, og de gangene vi har gjort de vurderingene, og forsvarssjefen går god for at han er i stand til å stille både hjemme og ute, så stoler jeg på den fagmilitære der. Og så er det jo stort sett enighet om veteransak her i landet, men hvis en får en situasjon der stemningen rundt en operasjon snur i folket, vi har sett USA med Vietnam en tid tilbake, vi ser også omstridte operasjoner som Libya, hva ansvar har politikerne da? Stemningen snur. Det er jo vi som har ansvaret. Det er vi som har tatt beslutningen. Det er vi som skal gå god for at forberedelsen er god nok, at sikkerheten underveis er god nok. Det er vi som kommuniserer når en operasjon pågår. Veldig ofte deltar i nyhetsbildet i debatter. Og det er vi som skal sikre at vårt personell kommer hjem og blir godt tatt imot også når operasjonene er omdiskutert. Så det kan ikke være noen tvil om at dette ansvaret må vi ta, og det må vi være forberedt på så godt vi kan da. Det her er jeg særdeles opptatt av. Altså, det her er den feilen vi gjorde da krigsseilerne våre kom hjem. Det er den feilen man gjorde da Vietnam-veteranene kom hjem. Det er den feilen vi gjorde da Unifil-veteranene kom hjem. Vi hadde liten kjennskap i den offentlige samtalen om hvilke tjenester de hadde vært ute i. Det å være overtydelig på at det er vi politikere som sender dem ut. Det er vi politikere som er ansvarlige for det mandatet de er ute og tjenestegjør for. Og det er vi politikere som er ansvarlige for dem når de kommer hjem. Og er ansvarlig for å holde den offentlige samtalen på et sånt nivå at vi tar ansvar for det de har vært ute i. Det er en av de viktigste jobbene. Det handler om å gi aktelse og anerkjennelse til kvinner og menn som gjør den ytterste innsatsen for oss. Du har vært ute selv, du er veteran fra Libanon. Og, ja. Og når du ser og møter folk som du har kjent, kanskje ute, hva opplever du at de har fått den anerkjennelsen? Jeg opplever at vi har lært mye de siste årene. I 2019 hadde vi et jubileum for Libanon-engasjementet, der vi hadde 3000 veteraner her i Oslo. Vi spaserte fra slottet ned til festningen, og den anerkjennelsen de fikk på Karl Johan av nordmenn som stilte seg opp og klappet for dem, det har jeg fått tusenvis av tilbakemeldinger på, at det er noe med det fineste man har fått. Og så handler det om å gjøre kjent betydningen av den tjenesten vi gjør.
gjøre kjent betydningen, men også være tydelig på at kvinner og menn som reiser ut, de reiser med et mandat, de er blant de beste vi har. Det er vi politikerne som har ansvar for at de får den anerkjennelsen for den jobben de har gjort, som vi ber dem om å gjøre. Vi skal straks komme tilbake til dere, men det største oppdraget utenlands de siste 20 år, det er Afghanistan. Og i september så er det slutt. Underveis har 10 nordmenn mistet livet. Vi har over 900 skadde, og mange flere har vært nære på. Den følelsen du får da, når du hører at det smeller rundt deg, og du ser at det spruter, da det blir en veldig sånn intens adrenalinopplevelse som ikke går over. Den varer og varer og varer, og da merker jeg selv at du slutter å blunke. Øynene er åpne hele tiden, og du er ekstremt påskrudd. Når vi som team sitter i skyttegrava og besvarer ild, så er samspillet mellom oss alle oppi der avgjørende for å lykkes. Og jeg som leder skryter av innsatsen og motiverer gutta til å fortsette. Og det er et bevisst valg. For at de skal vite at dette her gjør vi sammen, og at handlingen deres var riktig. Det er ikke enkelt å skyte på folk. Ja, Monica Mæland, hvis en som drar ut i tjeneste får skader, enten fysisk eller psykisk etterpå, hva ansvar har samfunnet? Det er jo vi som har ansvaret, og vi må ta det ansvaret, og der tror jeg nok, for å følge opp debatten fra i sted, at fokuset på veteraner er et helt annet nå enn det var for bare 10 år siden. I kommunene, i staten og i befolkningen. Så vi har jo et stort ansvar, og for politi og for personell som blir sendt ut med DSB, så har man jo programmer, man har kollegastøtte, man har debriefer, man følger opp i ettertid. Sånn var det jo ikke før. Nei, og jeg hørte på en tidligere veterankonferanse at en veteran som var skadd i Afghanistan kom og sa at kampen mot NAV etterpå hadde vært tøffere enn å slåss mot Taliban. Hva tenker du, Ine Eriksen Søreide, når du hører en slik uttalelse? Det er jo dessverre en historie som jeg har hørt fra mange veteraner opp gjennom årene, men jeg tror, som både Monica og Frank sier, at vi etter hvert som samfunn og som myndigheter har blitt flinkere. Og jeg vil jo si at en av de tingene vi alltid har med oss i vurderingen av om vi skal delta i nye operasjoner, er erfaringene fra veteraner gjennom tidligere operasjoner. Og det kan handle om hele spennet fra forberedelse og oppfølging, til ting som skjer underveis, som for eksempel hvor ofte man kan få permisjon, hvor ofte man kan reise hjem, under hvilke forutsetninger man kan kommunisere med familien. Altså, det er veldig mange ting som er en helhet. Og uten å ha de verdifulle erfaringene, så ville vi gjort en dårligere jobb og hatt et dårligere beslutningsgrunnlag. Så det veteranene forteller oss, enten det er om dårlige erfaringer med NAV, eller det er om erfaringer fra selve operasjonen, er ekstremt verdifullt. Jeg tror, for å koble meg til noe som Monica Frank sa i sted, at det er viktig å forstå, tror jeg, for alle, at det er ikke forsvaret eller politiet eller DSB eller UD for den del som sender folk ut. Det er Norge, det er regjeringen, det er staten. Og det er også det ansvaret vi har, både for det som går bra, og den anerkjennelsen vi høster for å delta, men også for de tingene som gjør at veteranene sliter etterpå. Og hvis vi tar tak i dette med erfaringene, altså det som er tettest på, vi så i operasjonen i Libya, der Norge bomba et land, så sto pilotene fram på TV og stilte spørsmål ved om det var rett av Norge å bombe et land i Afrika. I hva grad skal det være slik at soldatene må si fra hvis de opplever at ting ikke stemmer med det de ser på bakken? Nei, altså, jeg har stor respekt for at vi i Norge, så er det lov å si fra hvis man stiller seg. Så dette er bra? Jeg har ikke noe problem med sterke stemmer fra forsvaret, men det er også sånn at det er politisk avgjørelse. Det jeg advarer mot, det er jo politisk nytale i ettertid og sånt. Vi må tåle å høre at fagmilitære sier det de mener, men politikere må stå for de avgjørelsene de har tatt. Og av og til så er det også sånn at for lite informasjon i begynnelsen, det er prisen vi betaler for en FN-ledet verdensorden. Altså, når FN gjør en resolusjon i Libya, så var det en humanitær katastrofe av store dimensjoner som var oppspillet til det, og så ble det tatt en avgjørelse i FN. Og i ettertid er det alltid lett å si at det var kanskje ikke riktig, kanskje visste vi for lite, men av og til er det også sånn at lite informasjon, det er prisen vi betaler for en FN-ledet verdensorden.
Og så har vi snakket, vært inne på dette med prisen for å delta i internasjonale operasjoner. Rent økonomisk så har det også en pris. Afghanistan priset til 10,5 milliard kroner. Har det vært en god investering for landet? Ja, jeg mener jo det. Jeg tenker at i disse debatten, kroner og øre er viktig, og vi må jo alltid gjøre en analyse av det, men det er jo ikke det som er motivasjonen vår. Det er jo en mye større vurdering som nettopp går på verdensorden. Om vi kan delta, om vi kan bidra, om vi kan hjelpe mennesker i nød, mennesker i en forferdelig situasjon. Så det er jo den vurderingen vi gjør, og så koster det penger, men vi sier hver 17. mai at demokrati koster. Demokratiet kommer ikke av seg selv. Du må kjempe for det hver eneste dag. Og da må det ligge til grunn for våre vurderinger. Det at du har vært ute selv, Frank Bakke-Jensen, hva forskjell har det gjort for deg som forsvarsminister? For meg er det en usedvanlig viktig erfaring. Det at jeg vet hva det er å stå ute. Jeg har stått i stilling med et ladd gevær. Jeg har ikke avfyrt skudd, heldigvis. Men jeg har ikke noe problem med å kjenne på den følelsen når jeg ser de bildene vi får her. Og så har jeg også, det var en av de første sterke følelsene jeg fikk da jeg kom på Stortinget, for da sendte vi ut noen mannskaper i tjeneste, og jeg plutselig oppdaget at her sitter jeg som folkevalgt og sender ut en ung Frank Bakke-Jensen i en internasjonal tjeneste. Sånn at det her har vært en viktig del av mitt politiske virke siden jeg kom på Stortinget. Takk for at dere kom og reflekterte rundt det å sende ut soldater og personell fra politi, DSB til utlandet. Takk skal dere ha. Politiet de bidrar, som vi hørte, også i internasjonale operasjoner, og forsvar og politi har også samarbeid i utlandet. Det gjorde de blant annet på skipet Siem Pilot, som berget 34 000 båtflyktninger i Middelhavet. Grunnen til at jeg tok jobben, det var at jeg fikk en telefon på forholdsvis kort varsel. Men jeg ble trigget med en gang. Det var spennende. Det var noe nytt, og det var noe ukjent. Når vi kom ned, så fikk vi med oss to sjøbjørner. Det var mitt ansvar å drifte og vedlikeholde de, og kjøre båt når vi var i operasjon. Da. Jeg liker å tro at jeg er en veldig rolig person. Jeg lar meg ikke stresse opp. Og tror heller ikke jeg stresser opp andre rundt meg. At det tar den tiden det tar. Vi må skynde oss langsomt, for det her handler om menneskeliv. Og de er under et enormt press da, i utgangspunktet. Og de migrantene har et høyt stressnivå og sånn. Og det må vi tenke på, det må vi ta hensyn til. At det at de ser at vi er rolige, det gjør også de rolige. Så fikk vi en melding om at italiensk marine holdt på å evakuere migranter fra en trebåt. De hadde tatt ombord samtlige migranter som vi overførte til Siem Pilot. De hadde også fortøyd en båt langs skutesiden sin, hvor de anslo at det var rundt 50 personer som lå nede i kjølen på denne båten under dekket. Vi bokserte båten inn til skutesiden. Vi kuttet høl i dekket på den for å se. Et kjapt overslag når vi kikket ned, det var at det lå 12-15 personer der nede. Det ble jobbet hele natta, og det kom ut en etter en etter en.
og når vi var ferdige, så var det totalt antallet 49. Det som er litt spesielt når du er oppe i en sånn situasjon, det er det at du har familien til alle disse omkomne, også med deg. Du har mødre, du har søsken, du har foreldre. Det var en ny erfaring for min del da. Og at du får den her sorgprosessen og sånn. Enhver sjømann og skipper ombord på en båt er pliktig når det kommer en mayday å håndtere den maydayen. Det er straffbart å ikke berge folk som er i havsnød. Og da er det kanskje bedre å ha en båt i Middelhavet som kan håndtere det medfører å få ombord 1000 migranter på dekk. Og vi har fasiliteter, vi har lege, vi har medisiner, vi har ting til å holde de varme, holde de tørre, holde de mette. Og ivareta selv, ikke minst med tanke på smitte, enn at et sivilt skip skal gjøre denne jobben. Det viktigste er at du skal ha et åpent sinn. Ting er ikke svart og hvitt. Det er veldig mange gråsoner. Hjemme i Norge så sitter det mange som har veldig sterke meninger om oppdraget vi var på. Og som til synlig at man har løsningen da. Men det er ikke så enkelt. Det er veldig komplekst. Mange sterke inntrykk for de som var ombord på Siem Pilot, og den operasjonen var det politiet som ledet. Politidirektør Benedikte Bjørnland, du har også folk ute i internasjonal tjeneste, og hvor er dere nå? Akkurat for øyeblikket så er vi i Sør-Sudan, i Mali og i Colombia. Hva er det politiet gjør når dere er ute? Det er jo å støtte de lokale myndighetene, bidra til å ivareta sikkerheten for innbyggerne og bygge kapasitet, altså bistå lokale justismyndigheter og politi med opplæring, med kursing av etter hvert instruktører og med mentoring. Og dette har politifolk gjort i ganske mange år. Hva omfang har bidraget? Nå har vi faktisk vært ute i internasjonale oppdrag siden 1989, og til sammen så har vi hatt over 1500 av våre ansatte ute. Så nå begynner det å bli mange, og vi har etter hvert mange ansatte som har erfaring fra internasjonale oppdrag. Hva historier får du fra ansatte som har vært ute? Hvordan opplever de å komme ut? Nei, altså jeg får sterke historier fra de som kommer tilbake. Og så får jeg også historier som viser at det har vært en utvikling. Det er et mer profesjonelt rigg nå med å sende politifolk ut i internasjonale operasjoner, og det er et mer profesjonelt rigg å ta de imot tilbake. Altså, jeg husker når jeg var politimester sånn, midt på 2000-tallet, og jeg hørte historier om folk som hadde vært ute i operasjoner, blant annet kommet ut i junglen, jeg tror det var på Sri Lanka, hvis ikke jeg husker helt feil, hvor det ikke var strøm, eller det var kanskje strøm en time om dagen, du fikk en konteiner, det som skulle til for å holde deg sånn noenlunde kjølig, det var å legge en maglite på halspulsåren for å prøve å kjøle deg ned, og så kommer du tilbake og har vært I situasjoner som kanskje har vært ganske krevende. Og så har man på en måte ikke noen forståelse der hjemme om hva er det du har erfart, hva er det du har lært, hva er det du har bidratt med. Det man har vært interessert i var hvor mye penger har du tjent. Det bildet har endret seg, for nå har vi hatt så mange ute. Nå er den, holdt jeg på å si, opplevelsen i politikorpset en annen. Sånn at nå har vi også et annet rigg for å ta de imot, og de har også
personer og dele erfaringer med. Hva tror du den største forskjellen på å dra ut som politi og i forsvaret? Altså, vi har jo et mer sivilt preg. Vi er jo i utgangspunktet ubevepnet når vi er ute også. Unntaket sånn i senere tid mener jeg må ha vært Haiti, hvor vi hadde våpen rett og slett for å ivareta egen beskyttelse. Men vårt oppdrag er jo å trene det lokale politikorpset. Det kan være i kriminalteknikk, sånn som vi nå bidrar i Mali. Og det kan være å bygge for eksempel kompetanse innenfor etterforskning av vold og seksuelle overgrep. Vi skal høre mer om politiets rolle ganske fort, men først skal vi ta en veteranhistorie til. Og Malin Stensønes, hun har skrevet bøker både om politi og veteraner i forsvaret. Og til denne konferansen har Malin gjort en rekke intervjuer. Og her er Malin sitt møte med en veteran fra Siem Pilot, Siri Flatland. Hva var oppdraget? Det var politiet sitt oppdrag, og det var grensekontroll inn til Europas grense fra Middelhavet som var oppdraget. Politiet hadde støtte fra Sjøforsvaret med båtførere, dykkere og sanitet. Hva slags forfatning var immigrantene i? De var slitne, de var preget av at de hadde vært på flukt ganske lenge, lite mat. Det var masse infeksjoner, og en del som hadde nyere brannskade og etskade for at de hadde sittet i migrantbåtene, for eksempel bensin. Er det noen av disse historiene som har brent seg, eller skjedene, som har brent seg spesielt fast? Klart å sette perspektiv når du får nyfødde. De er fødde de siste 2-3 dagene i migrantfartøyet. De er fødde på sjøen, og så kommer de ombord til oss. Mor er sliten, og barnet er i livet, og etter forholdet bra. Men det setter spor. Vi hadde situasjoner der vi plukket opp migrantene fra fartøyet. Vi hadde kanskje tatt ut 100, og så ligger det omkomne i botten av fartøyet. Hvordan var sikkerhetssituasjonen? Jeg følte at sikkerheten var god. Vi hadde gode prosedyrer og gode regler for å ivareta sikkerheten. Men noen ganger så kom det jo ting som vi ikke kunne forutse. Gummibåtene var veldig svake, og de punkterte, de kunne gå ned. Og når de var så overfylte som de var, og de så at vi kom for å hjelpe dem, så var det ofte at en del av dem hoppet på sjøen. Og da var det veldig kritisk å få plukket dem opp fort og få dem ombord på båten vår. Vi hadde jo hele tiden på vegen mot Europa, eller på vegen mot land, så hadde vi vepnet vakt ute på dekk, og det var alltid en fysisk barriere mellom oss og migrantene. Så da følte jeg at sikkerheten var god og ivaretatt. Hvorfor var sikkerhet så viktig? Nei, sett litt i perspektiv, så var jo de 1000 mann ofte ute på dekk, og vi i besetningen var bare 30. Så hvis ikke vi hadde sett standarden og vist at vaktholdet var som det var, og at vi var så strenge som vi var, så kunne jo dette gått veldig gale når vi ser forhold, liksom. Dette var et samarbeid mellom politiet, og det var politiet som hadde lidd innledet du med. Hvordan var det å få alle disse ulike etatene til å jobbe sammen? Ja, vi ble jo satt ombord på et fartøy, 30 mann, ca. 10 fra politiet, 10 sivile som driftet fartøyet, og ca. 10 fra Sjøforsvaret. Og da kunne jeg krasje fullstendig når vi ble satt ombord for å løse oppdrag, men da fungerte det kjempefint. Alle jobbet mot samme mål, vi var målrettet, alle var serviceinnstilte, og det var en fantastisk gjeng. Og da tror jeg er litt av nøkkelen til suksessen med hele fartøyet, at vi ble så godt sammensveiset, og vi var en så fin gjeng. Du reiste jo ikke ut bare én gang, du reiste ut 6 ganger. Hva var det som gjorde at du valgte å reise ut igjen og igjen? Nei, det var trivsel, absolutt, og det var noe nytt, og det var spennende. Og erfaringen og muligheten til å jobbe med andre etater på denne måten, og når du så du gjorde en jobb som ga nytte i andre enden, og du fikk oppleve fagfeltet på en helt annen måte, så var det veldig givende og spennende. Hvis du ble spurt om å reise ut igjen, hva ville du sagt da? Da ville jeg ha reist, på kort varsel. Hvordan var det for politifolk å bistå og bidra og lede denne operasjonen på Siem Pilot? Jeg tror det var en svært krevende operasjon.
Jeg hadde selv ansatte ute når jeg var sjef I PST, som bidro I det oppdraget, og beretningen jeg hørte når de kom tilbake, det var sterke inntrykk. Det var vanskelig å lande når de kom tilbake, men samtidig så var de jo veldig stolte over å ha berget liv og bidratt på den måten, men det var svært krevende. Mm. Det ikke bare kuler og krutt som gjør at operasjoner tøffe. Nei, det jo ikke det. Dette her jo de sterke menneskelige møtene. Det det å håndtere omkomne. Det å håndtere familier som har mistet en av sine kjære eller flere av sine kjære, og som I dyp krise. Men jeg tror jo at norsk politi og norsk forsvar som vi hører her jo veldig godt rustet til den type oppdrag. Vi jo I utgangspunktet sivile. Vi har med oss mye menneskelighet I våre møter med mennesker I nød, da. Så sånn sett så tenker jeg vi er godt skodd for denne type oppdrag. Mm. Men når da folk kommer hjem og har stått I et sånt samarbeid, altså her var det politi og forsvaret som samarbeidet, hva verdi har det videre? Nei, jeg tenker jo at det er positivt. Vi har et høyt utdannet forsvar, vi har et høyt utdannet politi, og den der vekselvirkningen med å utveksle kompetanser og ferdigheter, jeg tror man bare vokser på det. Mm. Og så får du hjem folk med ny kunnskap, ny kompetanse. Hvordan bruker dere de videre I politiet? Der har vi nok ikke vært like flinke hvis man ser tilbake I tid. For der har vi jo hatt mannskaper ute som har hatt svært ansvarsfullt jobb der ute, blant annet på Balkan, på 90-tallet, og som kom tilbake, husker jeg, og erfart at kompetansen deres ble på en måte ikke etterspurt, og ble ikke benyttet. Der tror jeg vi har forbedret oss. Og jeg tenker jo, mange av våre ansatte har jo virkelig vokst på disse vanskelige oppdragene. De har bygget lederkompetanse, de har ikke minst bygget en kulturell kompetanse. De har fått erfart en personlig vekst ved å stå I krevende oppdrag. Og min erfaring at det legges vekt på ved rekruttering og ved å benytte den kompetansen når de kommer tilbake. Så har forsvaret begynt ganske systematisk å dele ut medaljer og ivareta og sette pris på sine veteraner. Hva gjør dere? Vi har også medaljeseremoni. Det veldig hyggelig. Den har jeg vært med på noen ganger nå. Hvor vi samler opp folk som har vært ute I ulike misjoner. Vi har jo selvfølgelig også med oss pårørende, familien med. Vi spiser en god middag, og vi har på en måte en samling med dem, hvor de også deler erfaringene, og hvor det et tilbud også til de pårørende. Så det kommet et godt system på, og det stas å gjøre ære på de som har gjort den tjenesten. Takk skal du ha for at du kom, politidirektør Benedikte Bjørnland. Takk for at jeg fikk komme. Og så det flere organisasjoner for veteraner, og de kan tilby alt fra turer til praktisk hjelp. Og vi har invitert tre veteranorganisasjoner til å presentere seg på denne konferansen. Og de fikk også lov til å invitere hverandre med på en felles aktivitet. Og først ut veteran møter veteran. Veteran møter veteran en organisasjon som skapt av veteraner for veteraner. Og det en møteplass for familier, unge veteraner, gamle veteraner, venner av veteraner. Det viktig for både veteraner og pårørende å ha et sted å møtes og snakke om og treffe folk som har opplevd det samme som deg. I dag så skal vi klatre, så da får man prøvd seg litt på kanskje å bryte noen barrierer. Ja, velkommen til Veteran møter veteran sin aktivitet her på festningen. Og vi har valgt klatrevegg. Fordi det tuftet på litt av det vi driver med, det jo aktiviteter. Og gjennom aktiviteter så skaper vi vennskap og fellesskap. Jeg liker meg ikke spesielt godt I høyden, men jeg skjønner godt at dere har valgt klatring som en aktivitet. Det jeg også synes litt fint med klatring, det den mestringen. Så jeg synes det utrolig artig. Vi får se hvor langt vi kommer. Halvveis jeg fornøyd. Når du klatrer så det viktig å fokusere på å ha tyngden på bena. Holde deg inntil veggen med armene, men ikke løfte deg for mye. Og stå godt på bena. Fy faen.
Det var kjempegøy. Minst til høyest. Gjerne hånd, hånd, fot, fot. Da går du som i en stige. Og det er god nok takt det her. Ja. Så kan du bare starte når du vil. Jeg har deg. Press hofta også inn mot veggen. Står du godt. Inn. Ja. Der da, bra. Ja, den er fin, men sperre her og heises opp der. Jeg hadde aldri trodd jeg skulle klare. Kjempe! Nå er det Bjørn Robert sin tur. Okerop. Ja, nei. Du er klar. Rise for the challenge. Ja. Det er godt. Selen setter godt på. Kjempemessig, da er vi klar. Ja. Hi-ha! Herlig! Det er jo bare en sånn befriende følelse, og så innimellom, selv om jeg følte at det gikk sånn passe glatt, så kom du til et punkt, og så var jeg sånn, er det tak på denne lille utspringet? Skal jeg ta sjansen? Og så tar du den, og så bare kjenner du, jo, det her det gikk. Og det er bare et sånn der rush av adrenalin, så det her er helt kanon. Så dette å bryte noen indre barrierer for både veteraner og pårørende, tror jeg kan være en veldig bra ting. Og i forhold til veteraner, så tror jeg også det kan være med på å skape en stabilitet, hvis du i tillegg føler litt utrygg. Det er også da grei å mestre det her. Dette er mestring, hvor du merker at du kobler helt ut, og at du er bare fokusert på dette, og alt det andre rundt deg, det glemmer du helt. Jeg tror også det med pårørende og barn, det er ikke alle rundt en veteran som føler de takler alt. Og da tenker jeg også aktiviteter som gir mestringsfølelse, at dette var jeg god på. Så jeg tror det gir veldig mye indre tilfredsstillelse som kan bidra i hverdagen. Det som er viktig for oss er at kommunene rundt i Norge tar vare på veteraner og deres familier, for det er faktisk mange rundt en veteran som har ulike behov. Og vi er helt avhengige av at kommunene ser og har kunnskap om hva som rører seg rundt en veteranfamilie. Hvordan få travle kommuner til å sette veteranspørsmål på dagsorden? Det oppdraget har regjeringen gitt til statsforvalterne. Men hva gjør de i praksis? Det skal vi høre om nå, og vi skal begynne i sør, og vi begynner i Agder. Og Knut Berg, du er assisterende statsforvalter der. Du har 25 kommuner å forholde deg til. Hvordan spiller du deg gode på veteranspørsmål? Ja, det er jo en stor oppgave. Som du sier innledningsvis, har jo kommunene veldig mange oppgaver. Og det er klart at vi prøver jo da å løfte fram deler av det NBS-oppdraget som vi har fått på dette området. I første omgang så har vi gjort det gjennom en skriftlig henvendelse til alle ordførere og kommunedirektører, hvor vi minner om det viktige oppdraget som de har i forhold til da veteranarbeidet. Hva viktig oppdrag er det de har? Det er å ivareta da disse veteranene etter at de har kommet hjem. For veldig mange av de så går det jo bra, men det er også en del som har utfordringer og som trenger da hjelp fra kommunene. Og vårt viktigste oppdrag, tror jeg, det er å bistå kommunene og skape en forståelse om hva det vil si å være en veteran, og hvilke utfordringer de har. For jeg tror det er veldig vanskelig for de som ikke har vært i internasjonale operasjoner, eller som har erfaringer fra Forsvaret, eller politiet, eller DSB, de som sender ut styrker, om hva det vil si å være i et utenlandsoppdrag. Ja, og det vet du en del om. Du er veteran, du har mange år bak deg i Forsvaret. Og hva betyr det for veteraner at kommunene viser engasjement? Jeg tror det er veldig viktig. Det er en viktig del av det oppdraget som da staten Norge pålegger disse her å reise i utlandet, og at de får den anerkjennelse og den oppmerksomhet som de fortjener i etterkant av at de har tatt den belastningen og stå ute i et oppdrag. Mm. Og hvis du ser da på dine 25 kommuner, hvor langt arbeidet kommer, vil du si? Nei, altså jeg skal ikke påstå at jeg har en sånn veldig detaljert oversikt over dette her, så det er fortsatt mye som kan gjøres i det arbeidet her. Men i de største kommunene, som også har kanskje mer ressurser å spille på, så har de utviklet noen gode veteranplaner og kommet et godt stykke i vei på dette her. Men det er mange utfordringer fortsatt før vi kan si at vi er i mål med akkurat det oppdraget der.
Vi skal flytte oss nordover, og vi skal helt til Troms og Finnmark og assisterende statsforvalter der, Bård Pedersen. Du har mange veteraner i fylket. Hvor mange er det snakk om? Ja, det er snakk om 3000 cirka, så det er jo faktisk i størrelsesorden en gjennomsnittskommune i Troms og Finnmark. Hvordan går det med veteranplanene da i kommunene? Ja, det fordeler seg ganske ulikt. Av de 39 kommunene som vi har, så har vi nå en detaljert oversikt over hvem som har, hvilke kommuner som har en plan, og hvilke som har en aktivitet knyttet til veteranene. Og det er vel av de 39, så er det egentlig bare 10 kommuner som har en reell plan for hva de skal gjøre med veteranarbeidet. Men det er en interessant utvikling. Det er flere på gang, og vi hadde et interessant møte i april som nok var en liten spire til og en påminnelse om de forpliktelsene sivilsamfunnet og kommunene har. Hva var det dere gjorde på det møtet i april? Da satte vi veteransaken på dagsorden og informerte om de forpliktelsene vi faktisk har, og kanskje også den ressursen som veteranene representerer for kommunene, som kanskje man ikke er oppmerksom på. Og vi hadde inne flere aktører, blant annet NAV, og vi hadde jo veteranorganisasjonen VIO var inne, og vi hadde flere kommuner som snakket der, også kommuner som er godt i gang med planarbeidet, redegjorde for hvordan man har gjort det. Og jeg tror interkommunalt samarbeid for mange kommuner kanskje er rette veien å gå. Mm. Og la oss flytte oss litt lenger mot sør og Nordland, assisterende statsforvalter der, Monica Andreassen Iveland. Hva tenker dere i Nordland om det statsforvalteren gjorde i nabofylket? Du, den konferansen som Troms og Finnmark nettopp har holdt, den har vi følt med stor interesse, og så snakket man både i etterkant og hørt erfaringene. For vi synes det var en svært fin tilnærming til tema å kjøre en eget møte da med kommunene om dette. Vi hadde i 2019, så satte vi dette på dagsorden i vårt egen kommunekonferanse. Da hadde vi Forsvarets veteraninspektør som kom og fortalte om viktigheten av de kommunale veteranplanene. Og i 2020 så hadde vi en gjennomgang av alle kommunene i Nordland, og da så vi at totalt 22 av 41 kommuner har nå på plass kommunale veteranplaner. Men jeg deler absolutt Bård sitt syn på at de mindre kommunene de bør tenke samarbeid. Vi kommer tilbake til dere straks, men først skal vi se på en som setter fart på kommunene i dette arbeidet, og det var daværende fylkesmann i Oslo og Viken, og hun delte oppskriften sin på forrige veterankonferanse. Ta godt imot nå, Valje Svarstad Haugland. Vi har også et forventningsbrev som vi sender hvert år til alle kommunene våre. Og det har vært naturlig å legge inn et eget punkt om oppfylling av veteranene, og også å stille spørsmål om de har en veteranplan. Og det spørsmålet får de fra oss hvert eneste år når vi sender vårt forventningsbrev til dem. I tillegg så oppfordrer vi selvsagt å markere veterandagen 8. mai, og deltakelse på nasjonale veterankonferanser. Og jeg må jo si det, legge til det, å få være en del av 8. mai-feiringen på Akershus er stort. Det er utrolig flott å se både utdeling av medaljer, men også de andre markeringer. Og det feiring av freden og hedring av veteraner, synes i hvert fall jeg er en veldig god kombinasjon på en slik dag. Og det skulle bare mangle at ikke vi som nasjon er opptatt av å legge til rette for at de som har gjort en innsats for oss ute, skal få den hjelpen de trenger når de kommer hjem. Ja, assisterende statsforvalter i Nordland igjen, Monica Andreassen Iveland. Vi hører Valja Svarstad Haugland her og hennes engasjement. Hva ser du som veien videre? Det vi ønsker å gjøre i år, det er å få på plass et kommunemøte, noe lignende som Troms og Finnmark gjorde til høsten. Så får vi se om det blir digitalt eller fysisk, det avhenger litt av koronaen. Men det vi ønsker å få fokus på der, det er jo nettopp hva man bør gjøre av tiltak i de ulike kommunene for å få på plass veteranplaner. Men ikke minst, hva skal man legge i disse planene? For det hjelper jo ikke å ha en plan hvis det går i en skuffe, ikke sant? Og den er uten tiltak. Sånn at det er veldig viktig at de også klarer å se og fylle dette med innhold. Og da tenker vi som sagt at det er viktig å dra nytte av erfaringer fra vårt nabofylke, som også har små kommuner, om at samarbeid kan være løsninger i mange av de små kommunene, der man kanskje ikke har så mange veteraner per kommune.
Ja, Bård Pedersen, hva, hvis du skal dele erfaringene dere har i Troms og Finnmark i mer detalj, hva ser dere kan gjøres for å flytte denne planen ut i tiltak? Ja, det er faktisk å følge opp og minne på og nærmest føre tilsyn med at det faktisk skjer noe. Og vi har jo lært gjennom et halvt år med korona og en utelukkende nesten digital samhandling og kommunikasjon, at det faktisk ganske lett å få kontakt etter hvert og formidle ulike budskap via den type verktøy vi nå bruker for å kommunisere. Og jeg har nylig hatt en runde nå med kommunene igjen i Troms og Finnmark på det, og fikk svar fra 17 kommuner, positiv respons på ting vedrørende veteranarbeidet. Så det går an, og det er egentlig å fortsette med å minne om. Og det må ikke nødvendigvis være en plan, for det skal være så ærlig å si at noen av de store kommunene som har planer, det er vel ikke så mye tiltak kanskje i det, man antar at de er i hylla, de er tenkt på, men man må jo gjøre det. Det man sier. Ja. Hva betyr det at veteranene selv stiller opp og bidrar inn i disse møtene dere har? Det betyr veldig mye. Det var vel det sterkeste innslaget vi hadde i den konferansen som Monica nevnte i april. Det var to veteraner som hadde vært i Afghanistan. En av dem var faktisk alvorlig skadd i en skyteepisode, men er faktisk tilbake i arbeid i Forsvaret. Så relativt unge mennesker, de er kanskje ikke de som nødvendigvis søker sammen i veteranforeningen, men de har disse erfaringene, kanskje både med helsetjenesten og med den offentlige støtten i det sivile samfunnet, som bør være til stede og som man bør kunne dra nytte av hvis man trenger det. Og når en leter etter veteraner som kan bidra her, Monica, de kan finnes det nærmere enn en tror? Ja, vi gjorde en undersøkelse i eget embete og spurte oss til råd som det var noen av oss som var veteraner og som kunne tenke seg til å bidra inn i dette arbeidet, nettopp for å gi gode råd. Og vi var så heldige at vi har nå fått på plass en litt yngre veteran og en litt eldre veteran som skal være med og bistå våre interne tverrfaglige gruppe i å jobbe med denne saken videre. Og i studio her så har vi med oss Knut Berg, og du kommer fra Agder og har som sagt en lang bakgrunn i Forsvaret, og du har også vært med å sende folk ut, fått de tilbake igjen. Hva erfaringer er det som folk får i internasjonale operasjoner som er nyttige for en kommune? For det første så får de en veldig variert erfaringsbakgrunn, hva de ser der ute, og de møter jo da samfunn og etablissementer der ute som er langt unna det som vi i vårt trygge hjemland her opplever. Så de har nok en helt annen dimensjon på å kunne gå inn og ta med seg de erfaringene i sitt virke her hjemme. Så tror jeg at dette med et kameratskap, et nettverk, er også en veldig viktig del. De blir jo veldig tett sammen med de som er ute, og det tror jeg er en styrke som de kan ta med seg videre i dette her. Mm. Hvis du skal se fremover, hva er det som står igjen, slik du ser det, i veteransaken? Nå har det skjedd veldig mye positivt i forhold til å sende folk ut, at de er godt forberedt, de er godt trent, og tilsvarende når de kommer tilbake fra disse utlandsoppdragene, at det er et godt system som ivaretar de på den delen der, at det blir debriefinger, og at de får den oppfølgingen som de trenger. Og det er vel det vi kanskje dessverre har sett fra de første kontingentene som ble sendt ut, at vi ikke var så gode og profesjonelle i den delen av oppdraget. Så jeg tror vi har kommet veldig langt, men jeg tror det kanskje viktigste er fortsatt dette her med hvordan de nå får forståelse, anerkjennelsen, men at de som da har utfordringer og erfaringer, drar med seg erfaringer fra disse utlandsoppholdene, hvordan de kan bearbeide og få de på rett kjøl, og at de kan komme tilbake og også få gjort en god innsats her hjemme igjen. Tusen takk for at dere var med oss. Både i Troms, Finnmark, Nordland og her i studio. Takk skal du ha, Knut, for at du var med. Takk for det. Og da skal vi ut i verden igjen. Vi skal til et av landene der norske soldater nå gir tjeneste, og det er Irak. Thank you.
Når et fly skal angripe mål på bakken i et område der det egne styrker, da må du ha en på bakken som kan lede flyene inn presist. Og det en kampflyleder, eller en såkalt JTAC. Og Sigve Nærø Innselseth, du var JTAC og ledet kampfly i Irak. Og det høres jo ut som en slags flygeleder, men hva forskjellen? Forskjellen nok at i motsetning til flygelederen som sitter i tårnet og sier hvor flyene skal lande, så med kampenheten ute på stridsfeltet, og så prøver jeg å integrere luftressurser inn i bakkeoperasjoner, enten være seg å hente ut en såret soldat, slippe våpen fra fly, eller å få øynene i luften sånn at vi får situasjonsforståelse på bakken. Men det egentlig en jobb der du kan være inne bak fiendens linjer, det? Det det også. Det det vi trener på når vi i Norge. Men i internasjonale operasjoner, der det en litt annerledes. Der søker vi jo på en måte å støtte den enheten vi sendt ned med, sånn at den får best mulig situasjonsforståelse. Og det gjøres gjerne sammen med den enheten. Og hvis vi skal gå inn i en situasjon du sto i Irak her nå, så kommer du tilbake fra juleperm. Og det var en situasjon der USA hadde tatt liv av en iransk general. Og hvordan påvirket det sikkerhetssituasjonen i leiren? Men først og fremst var det mer spent når vi kom tilbake. Og det kunne sikkert folk hjemme lese i VG også, at det var veldig tett oppfølging rundt situasjonen. Der nede så var livet litt som normalt. Det var bare litt høyere skuldre. Men så endret det seg plutselig en kveld. Hva var det som skjedde? Det som skjedde var at vi fikk varsling om at i kveld, eller ved midnatt, så kommer 30 ballistiske missiler til å treffe basen. Ordren var å omgruppere til et ørkenområde utenfor. Evakuere, rett og slett? Rett og slett evakuere, ja. Og det å gå ut i ørkenen utenfor basen, hva betydde det i praksis? Vi har vært en del utenfor basen tidligere. Men det betyr at vi ikke har sikkerhetsnettet som på en måte basen stiller med vakttårn. Så vi må stille sikkerheten selv. Og vi får betraktelig mye dårligere situasjonsforståelse, for vi mister tilgang til en del av disse sensorene som vi vanligvis har i basen. Ja. Var det noe som tyder på at drapet på denne iranske generalen kunne føre til angrep mot dere på bakken? Ja, det var jo på mange måter det. Iran har også shia-militser i Irak. Bruker vanligvis ikke å angripe vestlige styrker, men det kan jo skje. Så når vi kjørte ut av leiren, så følte man på en usikkerhet både for på en måte, hva kommer til å skje der ute. Vil vi bli angrepet der? Er det kun basen som vil bli angrepet? Og hva er det vi kommer tilbake inn til? Er det døde amerikanske kollegaer? Har vi tatt tap selv? Og står basen vår sånn som den stod når vi forlatt? Da har vi forlatt den. Og så kommer vi til midnatt. Hva skjer? Det som skjer at 1:30 natt til 8. januar så treffer det første ballistiske missilet basen i området rundt flystripen. Hvordan opplevde du det? Og det var et vanvittig flammehav, 40 meter høy flammesøyle og en vanvittig trykkbølge som vi også kunne kjenne 4 kilometer unna i tunge pansrede biler. Mm. Og de tankene som går gjennom hodet ditt når dette begynner å komme inn, angrepet skjer, hva er det? Jeg vet ikke om jeg vil si at det går gjennom hodet eller om det går gjennom magen. For magefølelsen sier at nå må jeg ta vare på kollegaene mine. Jeg tar kontakt med mine amerikanske kollegaer og
og sender inn en forespørsel om luftstøtte, slik at de kan sikre oss både ut i ørken, men også ta vare på de som inne i basen som ikke vet tilstand til, og få bedre situasjonsforståelse. Men du er 23 år, en norsk soldat som sender inn en anmodning om å få inn F-35. Altså, hva er sjansen for at du får det? Nei, der nede var sjansen ganske stor. Vi hadde brukt 4-5 måneder på å bygge tillit som avdeling, og så jeg personlig med veldig mange amerikanske motparter, så alle visste hvem den norske avdelingen var, hva vi stod for, og hva vi kunne tilføre dersom det skulle være nødvendig. Uten den forfasen her og tillitsbyggingen, ville du fått den støtten? Jeg tror nok at veldig mye var avhengig av den tilliten vi hadde. Kanskje vi hadde fått den uansett, men det viktigste var nok at den amerikanske sjefen hadde tillit til oss en norsk JTEC kunne gjøre det, når den amerikanske JTEC-en var hindret på grunn av at han var i et såkalt shelter inne i basen. For her måtte du rett og slett, du overtok? Jeg overtok rollen til min amerikanske motpart. Hvem var det som ba deg om det? Det var egentlig meg selv som tok initiativ til det. Da du jo da opplever at flyene kommer, hva tenker du? Jeg tenker at dette her kan jeg. Endelig noe jeg kan kontrollere. Og jeg setter i gang ganske umiddelbart med å gi flyene oppgaver og å oppdatere mine egne sjefer på hvordan vi, både jeg og flyene, forstår situasjonen rundt oss. Mm. Og så går dette etter forholdene bra med folk i leiren? Det går faktisk over all forventning. Ja. Jeg var helt sikker på at noen av mine gode kolleger hadde dødd i dette angrepet, men det verste som skjedde var noen såkalte hjernerystelser. Utover dette så var det bare materielle skader. I ettertid, nå er du gått ut av forsvar, du er sivil, du er jusstudent, og hva har denne opplevelsen av å ta ansvar, få ting til å skje, det går bra, hva har det gjort med deg? Jeg vil si at først og fremst er jeg veldig stolt over å ha tjenestegjort med så mange dyktige mennesker, både i utlandet og i Norge. Og for min egen del så gir det nok en annen type selvtillit til å stole på mine egne vurderinger og å ta initiativ og ansvar i situasjonene som krever det. Tusen takk skal du ha, Sigve, for at du kom og delte historien din. Selv takk. Og vi skal se nærmere på hva Forsvaret selv gjør for veteranene sine, både før, under og etter tjenesten i det såkalte ettårsprogrammet. Jeg har følt ansvar for å reise ut og bidra til å løse oppdrag på en sikker måte. Å reise ut i tjeneste for Norge er forbundet med helt spesielle utfordringer. Enten det er i krig eller fredsbevarende operasjoner, innebærer det risiko for både død og fysiske og psykiske skader. Å delta i internasjonale operasjoner gir inntrykk, erfaringer og opplevelser det kan være vanskelig å forstå her hjemme. Forsvaret har et ettårsprogram for å ivareta veteraner fra internasjonale operasjoner og deres familier. For når et familiemedlem reiser ut, berører det de nærmeste. Programmet gir forberedelse og oppfølging før avreise, underveis og i ett år etter hjemkomst. For Forsvaret er det et mål at oppfølgingen oppleves som likeverdig for alt personell, uavhengig av forsvarsgren, type operasjon og oppdragets lengde. Før utreise inviterer Forsvaret til familiesamlinger. Her får de nærmeste viktig og nyttig informasjon, mulighet til å stille spørsmål og til å bli kjent med andre i samme situasjon. Barna får barne- eller ungdomspakken, som inneholder tilpasset informasjon som kan danne grunnlag for gode samtaler mellom barn og voksen om tjenesten i utlandet. Minst en gang i løpet av tjenesteperioden vil styrkesjefen sende et reisebrev hjem til de nærmeste pårørende. Personellets partner vil også få tilsendt en oppmerksomhet fra Forsvaret. Målet er å gjøre det enklere for partneren å ta kontakt med Forsvaret, dersom man er bekymret eller har spørsmål. Inntrykkene er overveldende og er vanskelig å forklare til de som ikke har vært der. Ved hjemkomst arrangeres en samling for personellets nærmeste pårørende, der de får informasjon om hvordan oppdraget har gått, og råd og veiledning om psykiske reaksjoner som kan oppstå i etterkant av internasjonale operasjoner. For de som har vært del av et større norsk bidrag i en internasjonal operasjon, arrangeres det mellomlandinger når soldatene er på vei hjem. På mellomlandingen får du informasjon fra Forsvarets stressmestringsteam om normale reaksjoner,
i tillegg til samtale med militær psykolog eller psykiater. Hensikten er at personellet skal få hjelp i den mentale omstillingen fra den operative tjenesten til det å komme hjem til Norge, til sine nærmeste og sin gamle hverdag. I tillegg etableres det en kontakt med militærpsykiatrien, som kan gjøre det lettere å ta kontakt ved senere behov. Forsvaret arrangerer også en tilsvarende samling for personell som har deltatt i en internasjonal operasjon uten å være en del av en norsk avdeling, for eksempel som FN-observatør. Disse har som regel reist ut alene, og Forsvaret samler da opp til felles samlinger. For den som har vært ute på oppdrag på vegne av Norge, betyr det mye at Norge anerkjenner innsatsen. I forbindelse med hjemkomsten arrangeres en seremoni der soldatene får medalje for sin innsats. Familien inviteres også til seremonien der personellets barn får hjemmeheltmedaljen. Denne får de for ansvaret de har tatt hjemme, og for at de har lånt bort mor eller far til et oppdrag i utlandet. Som observatør bodde jeg ute blant lokalbefolkningen. Der kom jeg tett på folket, kulturen og konflikten. Mellom 9 og 12 måneder etter endt tjeneste blir det arrangert en avslutningssamling, der personellet får høre status fra det området der de hadde tjeneste. Igjen blir det gitt informasjon om Forsvarets oppfølgingstilbud, og alle får mulighet til kontakt med psykolog eller psykiater. Ikke minst får de treffe igjen og tilbringe tid med de andre som de tjenestegjorde med. Denne samlingen avslutter Forsvarets ettårsprogram for personell som deltar i internasjonale operasjoner. Men Forsvarets dør står åpen også etterpå. Det ble skrevet historie mens vi så på. Det gikk fra krig til fred over natten. At de fredsbevarende styrkene er til stede, bidrar til at det ikke er varm krig i området. Det betyr mye at familien får anerkjennelse for belastningen de har tålt. Les mer om Forsvarets veteraner og oppfølgingen på forsvaret.no/veteraner. Ja, det er mange flere enn de som faktisk drar ut, som gir en innsats i internasjonale operasjoner. Og i neste program skal vi møte noen av heimeheltene. Vi sjås. Det er mange ting som man ikke både kan eller ønsker å kanskje prate så mye om. Da er det greit å ha det nettverket rundt seg. Det verste som kunne skje var jo selvfølgelig at pappa ble drept. Det tror jeg egentlig er alle barn som har foreldre i internasjonale operasjoner frykter. Plutselig det som var, unnskyld uttrykket, dritt når jeg var ute, det ble jo plutselig noe positivt når jeg kom hjem, for da kan jeg bruke det til å fortelle ungdommen at dette er hva som skjer hvis vi lar ting gå for langt.